Saksofontoner og yrkesfag. Hører det sammen? Altså, vi har, i Norge har vi musikk, dans og drama. Dette er musikk og media. Jeg lærer alltid fra hørelærer og noter og samspill og hvordan taktartene går. Og vi lærer utrolig mye om både teori og det å spille musikk. Så har vi også en musikal vi holder på å jobbe med, som vi hjelper musikalgrupper. Det er et fantastisk miljø i musikken, og vi lærer en masse av han Bård, som da bestandig er overengasjert. Kan jeg spille spørsmålet? Hvorfor bruker dere bare å si at dere skal se film? Jeg synes det er veldig misvisende i mediefaget å si at vi skal se film. Vi er jo å lytte på film og høre. Så det er nettopp det første gangen det er med å jobbe og må spille sånn etter metronom og film. Og da ser det ikke enkelt. Så men etter hvert som jeg får øve på det her, så går det fortere og fortere. Jeg satser jo på å få gå på musikkonservatorium. Sett lyddemper på Bård.